Ok, skal vi dra? Ja. Let's go to Ullevål! Da vi på vei til en strand som heter Thomas Beach. Her var det jo veldig stille og rolig. Ellen! Åh, så kjent! Du er så fint! Hei! Så kjent du var! Herregud, så mange hunder du har! Der! Der er det to! Der er det en! Inne i paradis! Vi kjørte jo 2 timer i dag med scooter. Så lang tid tar det i den trafikken her. Og så ser vi når det kommer frem at jeg har fått det heftige t-skjorteskillet og fra shortsen her. Altså, ugreit. Høy UV. Sola er sterk i hvert fall, det kan vi konkludere med. Og veldig fint her. Her er det liksom hunder som skødder og løper rundt. Og da. Det er skikkelig rolig her. Ja, det er ingen folk her nesten. Skikkelig deilig. På Nusa Dua Beach. Vi tenkte vi skulle ta en liten sånn utforskelsesdag, som vi liker å kalle det, på den halvøya her. Jeg har ikke helt forstått liksom, hva som er Uluwatu og hva som er... Hva? Jeg trodde hele øya var Uluwatu, men det er det jo tydeligvis ikke. For det her er på en måte på andre siden av øya, og heter da Nusa Dua. Det virker som at det er veldig sånn resorts, det med de svære kjempe resorter, sånn Sofitel, Grand Hyatt. Veldig rolig, bare det er liksom, det er ingen her. Deilig. Hele stranden for oss selv. Veldig fine, sånn kline strønner, men det skjer liksom ikke så veldig mye. Så nå skal vi videre. I dag skal vi få masse strønner. Masse strønner. Kline da. Jeg som elsker strønner, så det her er noe litt mer. Ja. Ha det. To the next place. Next. Brekkie. Brekkie. We'll be right back.
her skal bli så digg nå. Breakfast with a view. Breakfast with a view. Next beach. Next beach. Det var en vakker strand med en liten treningsøkt på kjøpet. Så det setter vi jo pris på. Vi ikke ferdig. Litt av beinøkt, vi snart ferdig. Skal opp her også. Ja, ja. Det klarer vi. Det klarer vi. Det grønn ut, men det har en annen betydning, men... Som vi egentlig ikke får sett da, fordi det så low-tegnet, så det blir jo... Ja, det helt vilt. Altså, jeg tror vannet egentlig er liksom hit, men ja. Hele her er bare dratt ut. Ja, så jeg tror det egentlig masse huler som liksom stranda, utover hele her. Så inni her det masse... caves. Enda en strand. Enda en strand. Nå er det mange sønner der, ass. Nå vi på Melasti Beach. Men det egentlig skikkelig tullete det vi holder på med nå, fordi det så lovt her, da. Så det bare, du ser bare masse rev, så det Vi på vildspor. Men det går en sti her, så vi tenkte bare se hva som skjer bak den stien. Ja. Kanskje det noe kult, hvem vet? Det masse kuer her som går løst, det hyggelig. Hei! Har du følt etter oss? Det sånn så luring på siden her. Å, du søt! Oi! Oi! Oho. Her går det rett ned, eller? Fint!
Da vi på vei til den cliffpointen. Vi fant en vei ned. Så det et sted som heter Honeymoon Beach her nede. Vi ikke kan ha sjøskuter ned, for det var litt vel rocky roads. Men da får vi oss en liten gåtur. Så det nice. Tror vi at vi fant stotten? For det greit mye finere vann enn i Shanghu. Men jeg tenker når det høyvann. Men det jo masse steiner da. Ja, men vi hopper kanskje. Vi kanskje på tuppen her. Ah, endelig. En lys og fin strand. Og blått vann. Okay, så dette her da Honeymoon Beach. Ingen folk her. Her er det noen som tydeligvis bor baki. Ja. Ganske minimalistisk livsstil. Nå må vi spise, nå må vi spise. Next to rock like Mick Foley. It's Nick Joby, kill him softly, play that shit slowly. On the keys like Tony, throwing subs, they get toasted. Bout my bread like a hoagie. This beat ice cold, look how I ride the Zamboni. I feel like Otani, good anywhere you throw me. She eat a Chobani, cause her body getting bony. Late night, heavy scrolling, vape light, heavy smoking. We got our healthy habits, we've been already growing. It's like we're drowning in them, it seems the levee's broken. But it's not too late to change them. And refrain from being slaves to the vices that encage them. I'm writing on this page like I'm throwing hands with Satan. Don't run from all those demons, gotta stand your ground and face them. Sometimes you break, but through destruction comes a renovation. We all just trying to build a foundation. We all just trying to build a foundation. We all just trying to build a foundation. Yeah. Liquidity dry, I couldn't quit if I tried. It's been a ride through all the waves and the tides. Little emptiness inside from all them days with the guys. Try to mask it, but I know you see the pain in his eyes. All the lows and the highs, all the gray in the sky. Every reason I should throw away and swallow my pride. All my life been like a permanent grind, I just deserving my shine. And you can't even tell until I push the curtains aside. Ay, and it's disturbing behind. But yo, y'all love to say it's worse in your mind. Still I'm searching to find something that's bigger than a verse or a rhyme. Find your wings and then the courage to fly. Cause we all just trying to build a foundation. We all just trying to build a foundation. Beach is this way. Nå skal vi til Padang Padang Beach.
så kom Bali-Belin til både meg og deg, men mest meg. Mest deg, jeg fikk det bare en dag. Ja, jeg slet med Bali-Belin i over en ukes tid. Det var ganske ille de første 3-4 dagene, og så har det liksom gradvis vært liksom bedre. Men det er grunnen til at det ikke ble så mye mer i Uluwatu. Vi hadde egentlig planer om å utforske masse. Men det ble noen scener, det ble litt ut å spise, men det ble litt utforsking i selve byen. Så det var veldig, veldig bra. Uluwatu var et fabulous place med veldig bra vibe. Masse fine strender og... Masse fine restauranter og kaféer rundt om. Og litt roligere enn både Ubud og Canggu og Kuta og Seminyak og hele pakka. Så hvis du liksom har det litt mer lugnt og litt mer avslappet sted, så er det jo til stedet å reise til. Og med det, så tror jeg det er på tide å wrap opp denne uka her. It's been a week. Det har vært en uke det, altså. Ja. Og så ses vi i nytt land neste uke. Ok. Husk også å trykke like og abonner på kanalen vår hvis du liker det vi kommer med. Takk for at du så på. Det var koselig. Ha det!